Kjære alle sammen, nå har kommunedirektøren lagt frem sitt forslag til budsjett for 2023 og økonomiplan for året fremover. Den kan du finne på kommunens hjemmesider. Er det spesielle ting du er opptatt av som kommunen driver med eller gir tilskudd til, så be deg gå inn og se litt på budsjettforslaget. Det er krevende tider, og det blir mer krevende fremover. Men derfor er det veldig viktig at vi får høre de som har noen meninger rundt viktige ting som man er opptatt av. Kommunen arrangerer en åpen høring. Der vil gruppelederne for partiene og noen til være til stede. Det skjer i bystyresalen på Rådhuset den 14. november klokka 17. Du må melde deg på forhånd, for det er viktig så vi kan klare å disponere tida på en god måte. Så gå inn, les til øyet blir stort og vått. Tenk etter om det er noe du har behov for å meddele til politikerne i kommunen, og meld deg på den åpne høringen.